Det er åpningstaler Nina Karin Monsen. Maria Krein, David Molesti, Jan Robertur, Monika Helgesen, Helge Haugen, Thomas Klevia, Helene Knopp, Ketil Bjul og Billy Roy Økland. Og selvfølgelig spesielt til Odd Nærdrum, som jeg har kjent siden slutten av 70-tallet. Jeg takker for å bli spurt, og jeg betrakter det både som en ære og glede. Mange sier at Odd Nærdrum er en outsider. Slik jeg ser det, så har Norge gjort det mesterstykket å lage outsidere ut av den som hører til midt i sentrum, i kraft av sin begavelse, styrke, utholdenhet, ærlighet og mot. Kanskje befinner mange outsidere seg først i midten. De kommer kanskje derfra, og i begynnelsen står de ofte på pidestall. Derfor sentrifugeres de ut i periferien, som syndebukken lastes sine andres synder og sendes ut i ørkenen, og skal gjøre opp for alle. Den refleks vi sender ut kan bli uutholdelig for den som blir tilbake. Outsiderne immigrerer, noen reiser verden rundt, men minner stadig de gjenværende om at det er den som kjenner hemmelighetene best. De har sett det de ikke skal se. Slik blir de en konstant trussel for den som presset dem vekk. Det viser seg at deres begavelse, styrke og utholdenhet ikke forsvinner, men bare vokser, blir klarere og tydeligere. Snart kan hele verden se deres verker. Outsiderne er midtens fiende, men også venn. De kan fort overta trendene og makten, og mange vil ettertrakte nettopp outsideren. De vil følge denne mystiske skikkelsen. En person som står for noe helt eget, og som flytter sentrum med seg der han går. Personer som maktens sentrum bekjemper, får karakter og betydning. De som slåss mot outsiderne blir selv etter hvert flate og intetsigende, uklare og utydelige, en evig grå masse. Hva er det egentlig som har rammet den? Insidere kan lett miste sin egen identitet på jakten, i jakten på outsiderne. De er så mye imot outsideren at de selv mister fotfeste. De står ikke lenger formen. Kanskje er det slik at de ingen vil holde ute, ikke er verdt å ha der inne. At outsideren er den egentlige insideren, den som vet og kan. Derfor vil maktens sentrum til slutt ha dem hjem igjen. De føler seg alene og hjelpeløse. Odd Nærdrum er og har alltid vært en helhetlig, personlig kunstner. Han har forent følelser, tanker og verdier. Han har tatt moralsk standpunkt for de utstøtte, for taperne, for de redde og engstelige. De usikre, de som lider. De som kjenner at skoen gnager og blodet renner. Han er ikke redd for den skrekkelige virkeligheten, ikke for det ekle, ikke for dommeren,
Verden er virkelig, det er han også. Og det ser og sanser med vidåpne, lure øyne. Naket, direkte, der og da, her og nå. Hud, jord, ekskrementer, kjønnsorganer, blod, vold, mord. Tepper og pledd, hjelmer for de svake, reivete barn, mursteiner. Menn bak steingjerder, menn med staver, kvinner og menn på jakt etter hverandre. Kampen er livet, og livet er kampen. Jeg vil helst ha Odd på innsiden. Jeg er glad for at han er kommet hjem igjen. Det er personer som beveger oss. Vi mennesker blir aldri relative for oss selv, uansett hvor mye vi forsøker, uansett hva andre sier. Når livsmesten rammer og alvoret setter merker, og vi uten dåde er der hvor smerten og alvoret er. Det er stedet hvor alle før eller senere havner. Da blir vi først virkelig oss selv. Når vi puster i ren nød og fortvilelse, og plutselig forstår at den vi elsker er en fremmed, eller i anstrengelsens øyeblikk, når vi når nye høyder, da finnes det ikke et smil i ansiktet, bare ren, alvorlig konsentrasjon, og et blikk som ser målet. Idrettsøvere smiler ikke mens de sender spydet av gårde, eller kaster seg over listen og sender ballen i mål. Mennesker smiler ikke når de er i livets sentrale, skapende øyeblikk. Da er det bare så vidt de overlever. Smilet og de intellektuelle gleder kommer etterpå. Jeg tror at Odd har mange øyeblikk av etterpå-gleder. At han vet hva han gjør, hva han vil og hva han mener. At han ikke kan trykkes til brystet av den som skal ha næring til sitt maktbehov. Det må gi han en sjelden tilfredsstillelse, at han holdt fast ved seg selv livet igjennom. Han har arbeidet med det personlige livsdramaet, eksistensen, hele tiden som et eget avgrenset subjekt. Han har visst sitt livs hemmelighet, tenkt og følt, valgt og ment, som et bedratt barn som ikke lot seg lure. I erfaring med dramatisk livsmening, midt i sitt eget livs drama. Nå kan det bli mange outsidere. Noen blir kastet fra fødselen ut i periferien. Fratatt far eller mor av mor eller far. Ekteskap, familie og foreldre er blitt meningsløse ord. Midten, sentrum, er stum av forferdelse. Man tør ikke si det høyt. Det normale blir det skjulte og uuttalte. Det planlagte, farløse og mordløse barnet får ingen stemme, enn så lenge. Men noen av dem blir musikere, forfattere og kunstmalere. De blir skapende kunstnere. De vil snart snakke selv med outsiderens lett gjenkjennelige alvor og smerte. Jeg erklærer herved utstillingen for åpnet. Lykke til, alle sammen.